Så til slutt vil jeg si at å få doktorgrad i steinstudier ved Equestrias Institutt for Steinologi ikke er enkelt. Jeg er stolt av hver eneste en av dere. Hver av... Nei, bare deg egentlig. Nummer 1! Hopper og hingster. Det er magnesiumrik basalt. Det skal være med ære å presentere vår steingode student, Maud Pai. Unnskyld meg, doktor Pai. Ja! Doktor Pai! Doktor Pai! Steindoktor Pai! Ja, Maud. Det er mer, Pinky. Jeg er Maud. Pai. Tusen takk. Det var bare hyggelig! Strålende tale! Simen! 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 My little pony, my little pony. Er en magi. Vennskap hugget i stein. Du skal flytte til Ponyville! Vi skal bo sammen og ha høye senger. Jeg kan lage myke tøfler hvor det står bestevennsøstre for alltid. Men jeg får kanskje litt plass til alle de ordene på en tøffel, så kanskje bare BSF på. Men vi trenger ikke bestemme det nå, for vi skal være sammen hele tiden. For når det handler om Ponyville, er doktoren her! Rone, Pinkie Pie. Du flyter til Ponyville. Det er ikke helt sikkert at jeg flytter til Ponyville. Så klart du skal, dommen! Du sa det! Det er ikke noe mer å undersøke hjemme på steingården, så jeg flytter kanskje til Ponyville. Jeg vurderer også grukløfta. Typisk din type humor! Du burde drive med stand-up! Jeg gjør det, men det var ingen vits. Grukløfta? Den skrekkelige, fæle, umorsomme, helt ensomme kløfta i ingenting? Der. Eller Ponyville. Men Ponyville er så... Og grukløfta er så... Det er en steinbasert avgjørelse. Men hva med BSF? Det er derfor jeg gir Ponyville en sjanse. Så alt jeg må gjøre er å bevise at Ponyville har bedre stein enn grukløfta? Jeg er på saken! Vi setter tingene dine hos meg, og så må du holde på grunnvollene dine. For nå skal de bli godt rustet! Ja vel. Grukløfta har kanskje stein, men hulen vår er steinbra! Gratulerer med doktorgraden. Hva driver du med nå? Snakke med deg. Ja. Vel, hvis de trente øyet tilfeldigvis ser en gulgrønn edelsten, så er du nødt til å si ifra. Jeg fant en. Du er en engel uten like. Denne kommer nok til å få kjolen min til å skille seg ut på Countess Coloraturas albumslippfest. Aner du hvor sjelden den er? Bare nok en dag i Ponyville. Det er en veldig vanlig edelsten. Hæ? Alle disse er veldig vanlige edelstener. Er de? Jeg mener, kom igjen, så klart de er! Det er derfor jeg ikke tok deg med hit for å imponere. Jeg ville være sikker på at du fikk sjansen til å hilse på din gode venn, Spike! Hallo, Spike. Det var bra, Maud. Da kan du stryke det fra listen, hvis du skjønner. Noe som vil få deg til å rope hurra!
Hurra. Ja! Det er et slott laget av stein! Hva? Ble du imponert nå? Jeg tror at du ble imponert. Mange byggverk er laget av stein, Pinky. Det er et veldig stabilt byggmateriale. Men dette stedet vokste ut av ingenting etter at en magisk nøkkelfylt stein fulgte en reise og begravde seg selv i bakken. Jeg mener, har du noen gang sett stein som dette? Ja. Det har du ikke! Vi så bokstavlig talt hundrevis av dem i hulen. Se på de steinene! Det er frøkapsler fra stikkebusken. Det var det visst! Det er en skilpadde. Ikke si det er mye botank! Oh, vent nå litt da! Hva er det? Det er en stein som ser ut som Lyra Heartstrings! Ekte stein! Du flytter nok ikke til Ponyville likevel. Steinene i grukløfta vet ikke hvor heldige de er som får deg. Egentlig så er ikke steiner den eneste grunnen til å vurdere Ponyville. Du sa det var en steinbasert avgjørelse. Jeg er helt klart begeistret for eksotiske steiner, men jeg har alltid studert dem. Alene. Jeg kunne takle litt mindre spennende stein hvis det betød at jeg hadde noen å snakke med, unntatt Boulder. Sier du at du vil ha en venn? Det hadde vært greit. Moni Lane og Daisy Pie? Dette blir enkelt! Hva ser du etter i en venn? Gi meg 6 egenskaper og gi hver av dem en numerisk viktighetsverdi mellom 1 og 7, hvor 7 er essensiell og 1... Det vanskelige er ikke å treffe noen jeg liker. Det er å finne noen som skjønner meg. Jeg skjønner deg! Du er søsteren min. Det er annerledes. Maud, du er den neste! Du vet aldri når vennskapslynet slår ned. Noen kan komme brasende gjennom den døra i dette øyeblikk og bli bestevennen din! Vet du, jeg trodde faktisk at noen ville komme brasende gjennom den. Min feil. Absolutt min feil. Gikk det bra med deg? Jeg burde ha sett meg bedre for. Du ser da veldig kjent ut. Har vi møttes før? Ja. Jeg visste det! Hva? Nei, ikke si det. Ja, du, jeg håpet at du ville fortelle meg det mens jeg lot som jeg husket. Hvordan er det mulig, da? Jeg reiste Questria rundt i forbindelse med doktoravhandlingen min. Psst, vet du mye om stein? Ja. Har du noen gang kommet over en slags superkraftig stein som kan lagre søtmerkemagien til, jeg vet ikke, en hel landsby? Jep. En stor hull. Hei, jeg har en idé! La oss ikke fortelle noen andre den delen der du kanskje helt sikkert hjalp Starlight med å undertrykke en hel landsby! Hun har jo ikke akkurat undertrykket noen i det siste. Vel, hyggelig å treffe deg igjen. Jeg har et par ting å ordne, jeg. Tilby å hjelpe! Hva? Tilby å hjelpe! Vil du hjelpe meg? Vil jeg? Så klart du vil! Gå! Ja vel. Helt sikkert bestevenner, og da kommer Maud til å velge Ponyville, og da kan vi bruke BC-bartøfler! Steiner får ulike egenskaper når de påvirkes av magi. Med den rette steinen kan du herske over hele Questria hvis du har lyst til det. Du tuller med meg. Gjør jeg. Så, hva annet liker du, unntatt steiner? Mineraler, platetektonikk,
Å, og stand-up-komedier selvfølgelig. Jeg liker draker. Drager er kult. Trikset med en SLK er å ikke lage stengene for tunge, men hvis de er for lette, så har du null ballast, og da får du fort problemer med AOI-en. Jeg er veldig glad i drager. Jeg begynner å like dem selv. Litt bare. Hei! Dere kan bruke tiden til å bli kjent og snakke om følelser. For eksempel, om dere føler at dere blir venner nå? Jeg føler at jeg ikke vil snakke om følelser. Flott! Min tur nå. Jeg føler at jeg elsker at dere to blir beste venner! Jeg mener, vennskapet deres kan være vennskap som gjør at Maud flytter til ponyer! Ikke glem det, Starlight! Hallo? Hvor ble det av dere? Du får unnskylde søsteren min. Hun fikser ikke halve ivrig. Åh, det vet jeg. Men hun roer seg alltid ned, etter hvert. Hvorfor synes du stein er så fascinerende? Hver av dem har en unik historie å fortelle. Som Boulder, for eksempel. Dette sier meg at han er over 2000 år gammel. Du ser knapt ut som du er 600. Oi, kan du si det av en strek? De ga meg ikke en doktorgrad fordi jeg kan herje på gitar bedre enn andre. En annen grunn til at jeg liker stein, de fryser deg ikke ut hvis du er annerledes enn andre ponyer. De er vakre og sterke, men de dømmer deg ikke eller får deg til å føle deg liten på noen måte. Jeg tror jeg begynner å like stein jeg også. Er den hul? Det er granitt. Hul granitt er svært uvanlig. For meg. Der er dere! Jeg trodde dere gikk hver deres vei, så dere kan ikke tro hvor glad jeg er for å se dere sammen og være vitne til noe dere gjør sammen for første gang! Den første gangen dere oppdager en underjordisk rotte! Jeg gleder meg sånn til dere blir gamle og spiser pistasjenøtter sammen og forteller følgefølgen om dette! Å nei, vi er ikke venner! Jeg har en idé! Det må være en formel som... Få oss ut herfra, gutt. Det var fantastisk! Nei, det var sandstein. Mer sand enn stein, tydeligvis. Jeg synes dere skal ha disse her rundt halsen hele tiden, så jeg ikke mister dere igjen. Da kan jeg spore fremgangen i vennskapet. Og i morgen kan vi ha en vennskapsbransj! Hva slags omelettmuffins liker du best? Min er jalapeno-sjokolade! Jeg vet ikke om det passer. Du ombestemmer deg når du lukter den gode maten! Kom igjen! Ups! Bransjen i morgen kommer til å bli den aller nammeste, bransjeste, deiligste bransjen noensinne! Ja. Apropos det. Problemet er at da dere to var alene, så fikk jeg ingen datapunkter for vennskapssannsynligheten deres. Fikk du Starlight til å smile? Hvordan var Starlights glad til surforhold? Alt over 5-1 er flott. Og hvor mange ganger smilte du sånn som dette? 0 ganger. Maud, ikke vær så streng mot deg selv. Du har den beste vennskapsmakeren i Ponyville på saken. Jeg skal passe på deg hele tiden. Og apropos det, gjelden din falt av tøysekopp. Pinkie Pie, jeg setter pris på det du prøver å gjøre, men... Men...
Glem det. Ikke vær redd, Maud. Når du ser denne brunsjen, skjønner du at alt vil ordne seg. Og så har jeg noen flotte vennskapsaktiviteter planlagt de neste 17 dagene. Du og Starlight vil bli bestevenner på 0,svisj. God natt! Avgjørelsen min må være steinbasert, og Grukløfta har så flotte steiner. Jeg kommer ikke til å ha tid til venner. Det er bedre slik. Synd at det ikke funket. Må. Jalapeno-sjokoladeomelett høres fælt ut. Jeg orker ikke. Maud dro sin vei midt på natta! Åh, jeg antar at Grukløfta har de beste steinene likevel, da. Hvorfor kunne ikke dere to bare bli venner? Pinkie Pie, jeg liker Maud. Gjør du? Ja, hun er rar. Nei! Nei, på en bra måte. Hun ser verden på en helt annen måte enn noen andre jeg noen gang har møtt. Hun aksepterer meg som den jeg er. Hun lærte meg at en stein aldri bare er en stein, og hun kan gjøre hva som helst morsomt. Vi trengte aldri å si det, men vi skjønte hverandre. Holdt dere faktisk på å bli venner? Jeg tror det, men du kom liksom på en måte bare i veien. Du har rett, den var drøy. La oss heller si, du ødela alt sammen hele tiden. Det var verre. Det jeg prøver å si er... Jeg må viske opp! Vennskapsleksjon lært. Søk. Smaragd Jaspis. Dette må være en lykkedag, men... Månspor! Hallo, Pinkie Pie. Jeg fant Smaragd Jaspis. Går det bra med deg, Maud? Den ålderen spiste deg nesten! Hvilken nå? Du trengte ikke å komme. Jeg har det kjempefint på egen hånd. Jeg har til og med fått en ny venn. Er det en stein? Ja. Det beviste bare at jeg har det best helt alene. Sånn som jeg alltid har vært. Ikke si det! Alt sammen var jo... Jeg trodde at jeg visste alt som var om å få venner, men jeg kjente ikke søsteren min engang. Jeg tvang deg til å gjøre alt på min måte, men min måte er ikke din måte. Denne måten. Akkurat! Nei, denne måten. Ikke du kunne få venner uten min hjelp. Men det viser seg at du ikke kunne få venner med min hjelp. Jeg undervurderte deg, og jeg beklager. Jeg vet du mente det godt. Du er min beste søstervenn for alltid. Og du får hjertet mitt til å smelte lettere enn natriumrik kalknatronfeldspat. Jeg vet ikke hva det betyr, men søte, snille, gode deg! Gi Ponyville en sjanse til, men enda viktigere, gi meg en sjanse til! Til å la deg være. Hva sier du, Boulder? Hva?
Du er tilbake. For godt. Dette betyr ikke at vi må begynne å snakke om følelser. Gjør det. Neida. Kanskje vi kan pynte litt hjemme hos meg etterpå? Så klart. Hvor er det? Vel, det er ikke i Ponyville. Mer Ponyville nært.